faen altså. Jeg fikk én på den siste matteprøven. Hvordan faen klarer du å få én på matteprøven? Jeg vet ikke. Hun sa at jeg er for dårlig til å telle. Hvordan klarer du å være for dårlig til å telle? Jeg vet ikke. Jeg bare kan ikke. Okay, hør her. Ok, nå prøver vi sammen. Ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eller 7. Er det den? Ja, riktig. Prøv en til. Ja. Klar? Jeg er klar. 1, 2, 3. Vent da. Hva? Er ikke det en sang? Jo, jeg tror jeg har hørt noen sang hvor de teller. Vent da, du. Hva om vi lager en sang, slik at du endelig kan lære å telle? Ja, da! Ja! Vi gjør det! Ok. Vi må sette i gang. Ok, greit. Bak alle hattene som sa vi ikke kunne gjøre det. Vi sa kun til 30, og du vet vi faen meg gjorde det. Vi er de gutta, de er de gutta, og vi elsker å telle. Vi er de gutta, de er de gutta, de er de gutta, de er de gutta, de er de gutta, vi er de gutta. De er de fuckings gutta, de er de gutta, de er de gutta. Vi er de gutta, yeah. Vi henger med deg om du elsker å telle. Telle er vår favoritt, og det er det vi synger om. Syng det høyt, og syng det stolt. Fordi vi synger om tall, om du var i tvil, det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8, 9, 10 og 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vi så ditt ansikt når vi telte opp til 10. Du visste det ikke var 30. Våre mødre er skuffet. Vi vet at hvis vi ikke fullfører, er vi ganske fuck. Er det Einstein, er det Newton, Galileo, kanskje Uller? Så gir oss disse kreftene til å fullføre det vi starta. Vi trodde aldri noe var bedre, vi kunne aldri komme oss til bokstaven. Vi visste at vi måtte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8, 9, 10 og 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.